I dag skal vi begynne med normalfordeling. Normalfordeling det en av de fire elementære sannsynlighetsfordelingene vi skal lære om i dette kurset. Og på hvilken måte skiller den seg ut fra de øvrige elementære sannsynlighetsfordelingene som vi har i dette kurset? Det kontinuerlig, det riktig. Og hva betyr det i praksis? Eller hva betyr det at det kontinuerlig? Hva betyr det i forhold til at den glatt, ja. Det helt rett. Slik at det vi så på tidligere, hvis vi ser på oversikten, som også står i en oversikt som også står i formelsamlingen, så er det ikke så farlig at dere ikke ser detaljene, men de tre første her, de hakkete. Så da har vi sånne punktsannsynligheter, slik at det faktisk bare punkt her nå. Hvis vi for eksempel går på binomial, så det bare punkt opp her nå. Men hvis vi går på en normalfordeling, så ser den glatt og fin ut. Men igjen, nå så må vi huske på det vi faktisk har lært om før, at de overordnede symmetrien i teorien, som i vårt tilfelle her betyr at det vi har lært om før, de generelle egenskapene, for eksempel at summen av sannsynligheter må være normert til 1. Dette er bare et eksempel på symmetri. Så vi har også lært om at hvis vi har en sånn, hvis vi summerer alle sannsynlighetene, hva må summen av alle mulige sannsynlighetene være nødvendigvis, alltid, uansett? 1. Og er det der et diskret eller kontinuerlig tilfelle? Det er diskret, ja. Og det kan vi se for at det en sum. Så hvis vi tar det som tilfelle 1 og som tilfelle 2, og det her, det har en tilsvarende analog størrelse i det kontinuerlige tilfellet. Det her bare sier for å illustrere symmetrien. Og det som hovedpoenget her, er det at det ikke all den tekniske integrasjonen, for det ikke et tema i dette kurset. Men det som hovedpoenget er det at det her diskret, og da vil en sigma-sum, som alltid må summere seg til 1, gå over til en et integral. Og er dere som husker den der huskeregelen vi har, det ikke en regneregel, men det bare en huskeregel, at det her diskret, og det går over til nesten som en sum, og så strekker vi den summen litt ut, og da blir det et integral. Så den overgangen derfra til dit, det når summen her nå blir en uendelig sum, at det blir uendelig små, uendelig mange summer som skal summeres. Så alt det, i hvert fall veldig mye av det vi har lært før, det har en helt analog egenskap i den kontinuerlige verden. Og det her et eksempel på den analogien. Så da slår vi opp på side 205 og ser på normalfordelingen sammen. Ja, så ligningene her tror jeg bare en liten skrivefeil, så de kan vi bare sette strek over, de kom litt tidlig. Men la oss bare starte med å definere den matematiske uttrykket for normalfordeling. Det generelle, og så skal vi vise hvordan det ser ut på en figur. Og så skal vi, vise hvordan vi regner på det, men
Vi skal slippe å gjøre noe integral, for da skal vi bare gjøre et tabelloppslag. For matematikerne har regnet ut de integralene her for oss, for normalfordelingen, og puttet det i en tabell. Og den tabellen står i kompendiet, og den tabellen står ikke minst i formelsamlingen, som dere lover å ha med på eksamen. Med andre ord, dere slipper å gjøre noe integral i det kurset her. Men jeg vil starte med å skrive opp definisjonen av normalfordeling. 7, 5, normalfordeling, n-fordeling. Nå jeg på side 205 i kompendien. 205. Da skriver jeg veldig kort versjonen her. Definisjon. X går som normal. My sigma kvadrat. Altså, den kort versjonen av det her er altså... Det der, hva er dette for noe? En stokastisk variabel, bra. Og det norske ordet for stokastisk er... Tilfeldig variabel. Jeg tror faktisk vi vil skrive opp det her. Og gjøre sånn. Tilfeldig. Det er det vi før har kalt stokkvar. Det er samme tingen. Dersom x, den tilfeldige variabel, stokastiske variabelen, er normalfordelt med følgende to parametre. My som tyngdepunkt, lokaliseringsmål. Og sigma i andre som varians, spredningsmål. Sigma i første er standardavvik. Sigma i andre er varians. Så er den generelle normalfordelingen gitt ved. Og det her blir litt sånn teknisk og matematisk, men det er sunt å kunne vite det. Er lik en normeringsfaktor. 2 pi sigma kvadrat gange en eksponensialfunksjon av minus x minus my kvadrat 2 sigma i andre. Hvor my, det er det ordet vi lærte om allerede i kapittel 1. Det er et lokaliseringsmål. Og i forbindelse med stokastiske variabler så er lokaliseringsmålet, en størrelse som sier noe om det, er en forventningsverdi. Det er en stokastiske variabel. Vi kan skrive det her. Lokaliseringsmål sånn som dette, og hva er da sigma i andre? Et spredningsmål. Og sigma i andre, hva er det for noe? Er det standardavvik eller er det varians? Det er varians. Bra. Så sigma i andre, det er varians til den stokastiske variabelen, og det er spredningsmål. Altså en mål på usikkerheten. Altså, det sier noe om bredden på sannsynlighetsfordelingen. Og det betyr også at sigma, som er standardavvik, det er bare lik for noe. Kvadratrot av variansen, alltid sånn. Standardavvik er kvadratrot av varians. Altid. Det er alltid. Men i vårt tilfelle så er variansen lik sigma kvadrat, en parameter som er oppgitt da, i oppgaven eller oppgitt i situasjonen. Og det her kalles ofte halvbredde,
av kurven. Hvis jeg sier at dette er nok en god eksempel på hva en normalfordeling er, er det da noen som kan fortelle med motivasjon for å kalle standardavviket for halvbredde? Det er ikke et lokaliseringsmål, men det er fra tyngdemidta, ja. Så hvis vi ser for eksempel på den grønne, hva er sigma grafisk sett? Hvis vi ser på den grafen der oppe. Hvis vi ser på den grønne, så er myen lik minus 2. Og det stemmer, var det ikke det? For der er minus 2, da har vi tyngdepunktet der. For my er minus 2. Så det stemmer. Den er lokalisert, den grønne, på minus 2. Det er tyngdepunktet. Det er lokaliseringsmålet. Der er det vi finner. Der er den her i hovedsakelig lever sitt liv. Forventningsverdien, tyngdepunktet, sentrum. Så det stemmer mye lik minus 2. Og hva er sigma her? Lov å bruke kalkis på dette. Kvadratrota av 0,5. Hva blir det? Ja, 0,71. Og hva er dette her? Hva er den her 0,71 vist på figuren? Det er avstanden fra midten og ut til kurva. Altså den avstanden der, cirka. Bare på øyemål. Vi skal prøve å forstøyne opp litt det. Ser dere hva den der er, sånn cirka på øyemål? Større eller mindre enn 1? Mindre enn 1, ja. Kan det stemme at den er sånn cirka 0,7? Sånn grovt sett? Ja, det er sånn noenlunde riktig. Kan noen fortelle meg, rekke opp hånda og si, eller bare si det rett ut, hvorfor kaller vi det her for halvbredde? Ja, det var så godt sagt at jeg har lyst til å si høyt så alle hører det. Fordi det er halvparten av bredda på hele kurven. For hele bredden er jo derifra og til dit. Det er jo hele bredden. Og halvbredden, ja, det må være halvparten da. Derifra og dit, grovt sett 0,7. Jeg tror det her var så bra i at vi kan faktisk skrive det her. Halvparten kan dere skrive i kompendiet, jeg tror det er plass der, stemmer ikke det? På side 205, halvparten av bredden på f av x-kurven. Så hvis jeg spør dere, hvilken av disse 1, 2, 3, 4 kurvene har størst usikkerhet? Nei. Den oransje, ja. Det tror jeg. Og hva er halvbredden her, sånn cirka? La oss gå, det her er bare cirka. Cirka derifra og til dit, sånn grovt sett. Ja, og hvis vi tar kvadratrota av 5, så får vi 2,25, 2,3, under 2,3, så det er
sånn noenlunde riktig. Tar jo bare på øyemål da, ser vi, så det. Kjøper dere at den oransje her, den lengden der, cirka, altså under 2,5 da. Så med andre ord, my I et lokaliseringsmål, det sier noe om hvor tyngdepunktet her. Og sigma kvadrat, eller sigma da, det ene jo generelt sammenbundet på den måten der. Men standardavviket, std.avvik, kan dere gjerne også skrive på hvis dere vil. På side 205. Standardavviket, det egentlig bare halvbredden. Kan vi si det som, er det fornuftig og hensiktsmessig og lurt å kalle standardavviket for halvbredden også for de diskret fordelingene som Poisson, binomial og hyper? Det fornuftig? La oss gå på Poisson. La oss se på en grønne da, for eksempel. La oss se på en grønne. Hva halvbredden, nå vil jeg ha tall, og da bruker kalkis. Hva halvbredden til den grønne diskrete Poisson-fordelingen? Ja, hvor får du det tallet fra? Kvadrat. Ja, jeg tror det. Og hva blir dette? Jeg har ikke kalkis. 4,47. Altså 4,5 da, sier jeg. Bare sånn cirka. 4,5. Altså godt under 5 da. Så la oss si da, fra midten, cirka der, og til dit. Hvor langt dette her sånn grovt sett? Ja, knappe 5. Ja. Ikke så langt, det et mål. Dette her et mål på det. Så hva svaret på spørsmålet? Det hensiktsmessig også å bruke dette ordet, halvbredde, I diskret sammenheng? Ja. De sier noe om bredden på sannsynlighetsfordelingen til den tilhørende stokastiske variabelen. Bredden. Så skal vi se på noen generelle egenskaper til normalfordelingen, og jeg tror jeg nødt å gjøre litt visking da. Det noen som ser for seg at de egenskapene jeg nå skal skrive opp, faktisk har en analogi, eller faktisk noe vi har lært om før. For å se på en måte hvor elegant teoriene oppbygd med generalisering og symmetrisering, det dette faktisk også den disiplinen som vi vant med, da, fysikk, veldig vant med at teoriene sies å være veldig elegant, veldig fin formalisme. Rundt teoriene, og det det ofte, både I fysikk og matematikk, og også her I statistikk. Og det her faktisk et eksempel på det. Da ser vi da at det vi egentlig har lært, det som sto her før, summen over pi er lik 1, og så integrale også lik 1. Det jo samme tingen. Det en symmetri. Da ser vi teorien veldig elegant, og da skjønner vi det ene, så skjønner vi også det andre. Så det jeg skal ramse opp nå av egenskaper faktisk gammelt nytt. Så la oss se på side 206. Egenskaper til f av x
side 206. Ja. Når du kikker grafisk på det med halvdelen, ja. Fantastisk godt spørsmål. Det jeg har lyst til å repetere, så alle hører det. Spørsmålet er halvbredden her. Hvor høyt skal det gå opp? For hvis jeg hadde bare gått hit opp, så hadde halvbredden vært over 3. Der jo halvbredden over 3. Eller hvis jeg hadde gått kjempehøyt opp på den oransje her, gått hit opp, så hadde den vært under 1. Der en under 1. Så spørsmålet hennes var, hvor høyt skal det gå opp? Og det et veldig godt spørsmål, og hun svarte nesten på det selv. Så å si, du skal grovt sett, altså det her jo høyden på grafen. Den går derifra og ned til 0. Og du skal grovt sett gå på midten. Altså her, sånn cirka. Det halvbredden, og så du skal gå halvveis opp, altså. Sånn grovt sett. Veldig godt spørsmål. Så det du betyr halvveis opp, og da blir det også halvveis bort. Halvveis opp, og halvveis bort. Bra. Bra fråga. Skal vi se hvordan får vi vekk den her da? Det var ikke sånn. Da går vi tilbake på side 206 og ser på egenskapene til, oi, sånn, til normalfordelingen, punkt 1. F av x er symmetrisk. Det betyr at altså, de fleste mennesker er sånn noenlunde symmetrisk. At hvis du deler med i to, så er den siden noenlunde lik den andre siden. Og sånn er det med grafen her. Du har en normalfordeling som ser sånn ut. Og den er lik på den siden og den siden. Da er det symmetrisk. Alle fordelinger er ikke nødvendig å være symmetrisk. Er for eksempel Poisson-fordelingen generelt symmetrisk, tror dere? Generelt så er det ikke det. Men for store antall forsøk så nærmer man seg mer eller mindre en symmetrisk fordeling, og det skal vi komme tilbake til senere. Men generelt så er altså sannsynlighetsfordelingen til normalfordelingen symmetrisk. Og det vi kan gjerne skrive opp her, som ikke har skrevet så mye, det er at den tingen her sier at saker og ting er kontinuerlig, altså variablene er kontinuerlig, så kalles det her en tetthetsfunksjon. Det kan vi skrive på med en pil på side 205 eller 206. Tetthetsfunksjon. To. Vi skrev opp her borte, så skrev vi opp det greia her. Som gjelder for det diskrete tilfellet, at det er normert. Og det tilsvarende, f av x lik x, er normert, vil jeg faktisk skrive. Det betyr at hvis du tar og integrerer over hele verden, for alle mulige verdier, så er det integrale der, når du går fra minusuendeligheten til plussuendeligheten. For generelt så kan en stokastisk variabel ha hvilken som helst verdi av. Både positive og negative. Så må den summen være like igjen. Dette er en analogi. Til det diskrete tilfellet.
Så den tingen der, den konverteres over til detta I det kontinuerlige tilfellet. Altså en sum går over til en integral. Nå kommer et ekstremt viktig poeng. Det her noen som vet hva dette her for noe? Altså den geometriske tolkningen av dette her. Den blå der. Denne. Noen som vet hva det blå der for noe? Hva den geometriske tolkningen av ting? Altså vi sa da toppunktet, det skjønner vi hva tyngdepunktet. Halvbredden har vi skjønt hva Det jo bredden, halvparten av bredden. Halvbredden. Men hva dette hva den geometriske tolkningen av dette integralet? Ja, nesten. Ikke hele grafen, men hele hva for noe? Ja, nesten. Hva et integral for noe? Jeg har kanskje ikke lært det. Men integral det samme som arealet mellom grafen og x-aksen. Så hvis de tar og integrerer hele det arealet her, la oss se på en blå først. Hvis de tar og integrerer hele arealet der fra minus uendeligheten til pluss uendeligheten, hva arealet under den blå kurva da? Det en. Det helt rett. Så det her arealet under kurva. Areal under kurven. Og det ekstremt viktig. Dette kan dere skrive der med store bokstaver. Dere har vel litt plass helt nederst til høyre på side 206. Så helt nederst til høyre på side 206. Skriv ned dette her. Areal under kurven. Og så det arealet når du starter I minusuendeligheten. Og ender opp I plussuendeligheten, så det totale arealet lik 1. Hva tror dere at arealet fra minusuendeligheten og til null da, derifra bare, og sånn? Hva tror dere at dette arealet altså under den blå under her? En halv, ja. Det helt rett. En halv. Og hva tror dere det var sånn cirka da, at arealet derifra og helt ned, så hele det arealet sånn cirka I et tall? Ja, litt mer vil jeg si. Ja, 0,7 ja, noe sånt, for det jo litt mer da, og så skal vi ta med alt det her I tillegg. Så da begynner det å bli 0,7 noe sånt. Og hva arealet, det arealet her sånn cirka da, hvis vi tar derifra, og alt det grønne, la oss slå på det grønne nå, og så har vi med alt det her, sånn cirka, det nære 0 eller nære 1? Ja, nære 1, ja. For det betyr at da tar jeg arealet der, og alt dette her, alt inni her, og på det grønne, derifra og helt ned. Og da tar jeg med også alt det her. Og det nesten alt, men det mangler lille der. Så det kanskje 0,90 eller et eller annet sånt. Vi skal komme tilbake til det her ganske snart. Ok, 3, my eller g av x, det litt gammelt nytt da, men det altså lokalisering av toppunkt. Kjøper dere den? Så hvis vi ser på den grønne igjen da, så ser vi at my her minus 2, oi sånn, my her minus 2, Og da ser vi at det der. Det lokalisering av toppunkt. Fire. Sigma lik kvadratrot av sigma I andre. Lik, hva for noe?
Det vi skrev før for så vidt, så det blir litt repetisjon. Hvis vi skal ha ett ord, du skal skrive der, hvilke ord har dere lyst til å bruke? Halvbredden, ja. Halvbredden. Og det sier noe om hvor brei og hvor skvist ut den sannsynlighetsfordelingen er. Det sier noe om usikkerheten. Det sier noe om spredningen. Så vil jeg bare se på et litt trivielske til å si spesialtilfelle av dette her. Som er såpass viktig allikevel at jeg har fått et eget navn. Jeg må bare viske litt igjen. Og det er det tilfellet når my, som jeg akkurat viska nå, er lik 0, og sigma her er lik 1. Det er en så viktig spesialtilfelle av det her, at jeg har fått et eget navn. Og det spesialtilfellet, hvis vi ser på figuren her, så ser vi at hvis vi ser på den røde her, hva kan vi si om den røde? Da ser jeg kanskje ikke dette nå når jeg har skyggen på. Da ser vi at my lik 0 for den røde, og sigma lik 1. Og det er et spesialtilfelle av normalfordelingen, som er så viktig, men det er dog så enkelt, at det har fått et eget navn. Og da tar vi spesialtilfelle. Spesialtilfelle av ligningsstjerne. Og så kaller vi den her da, for ligningsstjerne. Dette kaller vi for ligningsstjerne. Og spesialtilfelle er altså en definisjon, altså vi kaller ved navnet, og nå er jeg på side 207. Igjen, la x være normal my og sigma kvadrat, og dersom vi har at my lik e av x lik 0, og sigma kvadrat lik varians lik 1, da er. Hva blir den formelen der da? Se på den formelen der borte og dikter med hva jeg skal skrive. Da blir f av x, x lik. Bra, 1 over. Ja, men hva er sigma i andre? 1 i andre. Who cares? 1 er 1, og det gidder vi ikke å skrive. Vi kunne ha skrevet gange 1 her, men det er ingen vits. Vi kan skrive 1 gange 1 gange 1 gange 1 her. Who cares? Gange er opphøydig. La oss ta det som står der først da. Minus etter andre. Hva skal stå oppå brøkstreken? X minus 0, ja. X minus 0 blir det. Da blir det bare x i andre. Delt på 2 ganger og 1 gidder vi ikke å skrive. Denne her kalles den standardiserte normalfordelingen. Standardiserte normalfordeling.
Og det her, hvis vi skal sette et navn på dette her, det egentlig ikke noe navn, men hvis vi skal kalle det her noe, hva skal vi kalle det da? I henhold til sånn vi har navngitt setningene og definisjonene før, i de tidligere kapitlene. Da har vi den generelle og den spesielle. Så hvis vi kaller det her bare den generelle normalfordelingen, det ikke noe offisielt navn, men vi skjønner hva vi mener med det. Derfor skriver vi det apostrof. Generelle normalfordeling. Så da har vi den generelle, og vi har den spesielle. Men den spesielle, den har et eget navn, nemlig den standardiserte normalfordeling. Den standard. En av dere som vet hvorfor den kalles standard? Ja, det skjer ofte. Det helt rett. Det faktisk rett det. Og det da at når vi får dumpa en normalfordeling i fanget, så det eneste vi skal gjøre, de som generelt da vil se sånn ut, så skal vi konvertere og presse og tvinge denne fordelingen som vi har fått i fanget, inn på en standardisert form. Fordel med det er at det her er regnet ut i en tabell som i kompendiet, og som ikke minst står i formelsamlingen som vi har lov å ha på eksamen. Så her å regne ut denne er faktisk bare tabelloppslag. Finnes ved tabelloppslag, og det skal vi gjøre sammen etterpå. Det der er tabelloppslag, altså den standardiserte er tabelloppslag, men den der må regnes ut. Og det gidder ikke vi å gjøre, derfor så er vi mest glad i den der. Må regnes ut. Mulig finnes tabeller for den her også, men det blir en giganttabell. Så da er det best å regne det ut på vanlig matematisk måte, og det skal ikke vi gjøre. La meg bare grafisk illustrere hva vi mener med standardisering. La oss si at vi har fått dumpa i fanget følgende. Altså den her, at vi har fått dumpa i fanget den der. Og hva er tyngdepunktet der? Toppunktet. Hvor finner vi toppunktet på den første grafen? Tre, ja. Det stemmer. Der er tyngdepunktet toppunktet. Så hva er best guess? Hvis du skal sitte med den stokastiske variabelen som beskrevet og som har en sånn fordeling. Hvilken verdi er det beste gjettet du kan gi med i forhold til den verdien den kan innta? Hva er best guess? Tre. Det stemmer. Best guess, det er også det samme som forventninger, det vi forventer at den blir. Og hva forventer vi at den blir? Tre. Så forventning og best guess, det er samme tingen på en måte. Det er en virkelig tolkning av forventning, det er beste gjette. Hvis du skal gjette på hvilken verdi, så er tre det beste gjette du kan gi i denne sammenheng. Best guess, forventningsverdien, det du forventer. Og hvor stor usikkerhet, eller hva er halvbredden til den der? Hva er halvbredden til denne fordelingen? Det er 1,4. Fordi at det er den, da går vi, som du veldig riktig sa, vi går cirka halvparten opp.
og så går vi derifra, og så bort til grafen. Og hva sånn cirka det der? Bare sånn grovt sett. Er det mer eller mindre enn 1,5? Ja, mindre enn 1,5, cirka 1,5, eller litt mindre. For det går fra 3 og cirka til 1,5, eller ikke? Fra 3 til cirka 1,5. Og da ser vi at halvbredden 1,4, det stemmer sånn noenlunde. Legg merke til en ting. Dette er i x-verden og i x-variabelverden. Det vi nå kan gjøre, og da er vi her. Da er vi her. Det vi nå skal gjøre, nå har vi fått denne i fanget, og den ser sånn ut. Men det går alltid an å starte herifra og ende opp her ved hjelp av en omskalering. Nei, det blir fryktelig rotet på tavla nå, men jeg håper jeg får det til. Oi, sånn. Omskalering. Så du kan starte der og ende opp der ved hjelp av en enkel omskalering som vi skal lære om ganske så snart. Og hva fordelen med å være her? Yes, indeed! Da greier vi å regne ut integralet av den der ved hjelp av et enkelt tabelloppslag for å finne en tilhørende sannsynlighet. Så det derfor vi ønsker å gjøre denne omskaleringen her, derifra og dit. Og det betyr, grafisk sett, så betyr det at vi går derifra og omskalerer slik at de nye i Z-verden har fått et egen bokstav til og med. Slik at det dere kan skrive, skriv X-verden her. Og skriv Z-verden her nå. Det kan alle sammen gjøre på side 200 og... Hva er det? 208. Så skriver du her X-verden her, og Z-verden her. Og hvis dere vil, så kan dere også skrive en sånn kjempepil med omskalering. Og i den standardiserte verden, da kommer vi i en standardiserte verden. Så dette her kalles, den omskaleringen her kalles også standardisering. Standardisering. Så det her omskalering og standardisering, det kan dere skrive på den store pila der på side 208. For hva er tyngdepunktet til den nye variabelen? Eller nye fordelingen? Det er ikke 3, men det er derimot 0. For det at tyngdepunktet er akkurat i midten her. Her er 0. Og halvbredden er ikke lenger 1,4, men det er derimot hva for noe i den nye? 1. Stemmer. Men da kommer 1000 kroner spørsmålet. Og hvis dere greier det, så er jeg kjempefornøyd. Det er 2 spørsmål. 1a. Hva er arealet under grafen i x-verden? 1. Det totale arealet er alltid 1. Det er rett. Da fikk dere rett på oppgave 1a. Det totale arealet under grafen i x-verden, når du integrerer fra minusuendelig til plussuendelig, så er hele arealet under den grønne der, x-verden, 1. Spørsmål 1b. Hva er det totale arealet under grafen i Z-verden? 1. Det er helt rett. Og nå skal dere få se noe. Siden, hvis du ser her, så er halvbredden der, men den er jo litt slankere, den her. Så hva har skjedd? Vi har skvist den her. Den har vi skvist litt sammen.
Og når vi skriver den sammen, da må den forflytte seg litt oppover. Ser du at hvis vi gjør sånn, ser du at denne i Z-verden er høyere enn den andre? Slik at når vi skviser den litt sammen, så tøyter det ut oppover. Fordi at vi til enhver tid er nødt å ha, uansett hvor vi er i verden, arealet under grafen, det totale, er alltid nødt å være 1, uansett hvor vi er i verden. Uansett hvilken planet vi befinner oss på. I Z-verden, eller X-verden. Og da skjønner vi at hvis vi skviser den litt sammen, da må det tyte litt ut oppover. Fordi at arealet under her, totalt sett er 1, og arealet under her, totalt sett er 1. Så blir den tynnere, så må den bli høyere. Vi tar oss et friminutt.